Hallo, hallo, det er nå Dixie, og velkommen tilbake til DixieCraft. Jeg skal inn på verksted, og så skal jeg ta og lage en chunkloader i dag, fordi jeg skal forklare hva en chunkloader er når jeg er ferdig med chunkloaderen. De fleste vet nok hva det er, for det ligger i navnet, chunkloader, men jeg skal forklare hvorfor det er litt viktig å ha det på for eksempel en multiplayer-server. Så jeg har telt litt grann. Jeg har forresten bygd MS-systemet mitt opp her nå, så nå har jeg mer eller mindre alt her inne. Jeg tror det er fullt på harddiskene nå. Ja, eller det er ikke fullt. Det er sånn at det er tre typer lys på de harddiskene her. Det er grønt, som betyr at det er både lagringsplass og kapasitet. Det er det samme. Men ja. Og så er det oransjt. Det betyr at hvis du ser på denne her nå, så har jeg ikke brukt alt lagringskapasiteten. Vi har bare brukt 8282 av 16384. Men du kan se ned forbi, så har vi brukt 63 av 63 types. For en harddisk kan bare ha 63 types, altså 63 forskjellige typer items, og derfor lyser det oransjt. Hvis det lyser rødt, så betyr det at det er fullt på bytes. Så det er tre typer lys, grønt, oransjt og rødt. Rødt, bad. Så jeg er nødt til å lage en til harddisk, men det skal jeg ikke gjøre nå, for det er så lang oppskrift på deg. Ok, så det jeg har funnet ut er at jeg kommer til å trenge en del, ja, og et lite tips. Hvis du ser i chatten her nå, så ser der given chunkloader 64-2-adexio. Et lite tips når du har et ME-system, det er at hvis du holder muset over for eksempel en chunkloader eller whatever, og skal trykke R for å se oppskrifter, så skriver du her i stedet for. Så det som er litt viktig, det er at du må gå inn, trykke E, trykke Options, trykke Inventory, trykke World, og så må du passe på at denne her står på Recipe Mode. Den står på Cheat Mode hos meg, men hvis den står på Recipe Mode, så betyr det at når du er inn i MS-systemet, så kan du bare klikke med muser, så får du oppskrifter. Så en lite tips der. Ok, vi trenger, jeg tror det var 13 Electrum Ingots jeg kom frem til. Og for å lage Electrum Ingots, så må vi lage Electrum Blend. Og Electrum Blend får vi ut ifra sølv og gull. Men jeg tror det skal holde, skal vi se, har gull inni her? Nei, det ser ikke sånn ut. Oi, det var ikke mye gull. Oi, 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 vi har muligens et litt problem nå, folkens. Jeg tror ikke vi trenger knuse det. Skal vi se, sølv, skal vi se, silver. Haha! Ok, vi må knuse det. Det var jo litt kjipt. Skal vi se, da må jeg inn her, og så hive inn deg sånn. Og så kan jeg hive inn 6 stykk her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men vi får vel ikke nok med da. Vi har faktisk et lite problem med her nå. For jeg har ikke mer gull. Gull er faktisk et problem i DixieCraft, har jeg funnet ut. Og jeg skal gå og sove. Alle på serveren her sliter med gull. Gull er veldig vanskelig å få tak i. Så jeg lurer på om det er på tide og jeg kanskje lager noe gullfrø. Så at jeg kan begynne å dyrke gull. Jeg tror ikke det er noe igjen i lager mitt her heller, for jeg har tømt alt, så nei, det er ikke gull her, det er nuggets da, men det hjelper jo ikke meg. Så, det er mulig vi ikke får gjort denne chunkloaderen i denne episoden her da, for da, jeg må finne gull og sånn, og det blir jo bare stress. Det blir jo bare stress. Se her! Masse gull. Jeg har lagt i enderpouchen, ja. Ok. For saken er at jeg sto ned i lageret, og så tømte jeg hele lageret. Og så åpner jeg enderpouchen, og så hever jeg alt inn her. Men så, som du ser, så har det stoppet opp, og det er på grunn av det er full types på harddiskene. Og heldigvis er gull en av de som ikke har gått inn. Så det var jo litt flaks da. Skal vi se. Hvor mange får vi ut av dette her nå? Bare sånn at jeg er sikker på at jeg har reknet rett her nå. Vi får dobbelt. Så da får vi 12. Så det betyr at jeg trenger en sånn. Og en sånn. Og så skal jeg hive den inn i systemet igjen, og den får jeg ikke inn i systemet, for det er ikke plass til flere types. Er det noe jeg kan ta ut som jeg ikke trenger her inne? Hva kan vi ta ut? Den spaden kan vi ta ut, for den trenger ikke jeg. Så kan jeg hive gull. Nei, nå tok han inn noe annet. Yellorium, det kan jeg godt ta ut. Så vi hiver inn. Nei, nå tok han inn noe annet. Zombie brain. Sånn, der fikk vi gullo inn. Ok, så da blir det den og sånn, og så må det smeltes om til Electrum Ingot, er ikke det dette? Ja, Electrum Ingot. Ok, så det er da det jeg trenger til Electrum Gear og sånne ting, og så trenger jeg 2 redstone. Det har vi her, så 1, 2 av deg.
Og så, hvis jeg da tar og legger en sånn der, og sånn, så har vi da en redstone conductance coil. Det er good, akkurat det jeg trenger. Og så, der har vi Electrum. Er han ferdig nå? Ja, yep, han er ferdig. Hei, vent, var det Electrum? Nei, det er Ferrous, ok. skal vi se. Sånn, og så blir det Electrum Gear. Så der har vi en, og så kan jeg gjøre sånn, og nei, sånn, og sånn, og sånn. Der har vi to av deg, og så var det, det her blir litt vanskelig å lage, ja. Jeg trenger mye her. Jeg trenger mye mer enn dette. For jeg må jo lage, wow! Ok, så hvor mange går det på denne her? Da går altså 1, 2, 3, da går 4 stykk på den. Vet du hva, folkens? Jeg skal gjøre dette. Jeg klipper vekk hele prosessen. Dere ser jo hvordan jeg lager det uansett. Så jeg må lage det. Og enkelt og greit. Så da, etter nesten 15 minutter med oppskrifter her, folkens, så er jeg endelig ferdig. Der vet du, chunk loader. Wow, det tok tid for en oppskrift. Jeg er så glad jeg klipper vekk det der, for det er seriøst. Jeg har satt det. Skal vi se? Ja, jeg har faktisk suttet i 16 minutter bare med oppskrifter. Så dette tok litt tid, kan du si. Skal vi se om å få gi oss litt mat. Jeg tror det neste prosjektet fremover nå i episoder sånn må bli mat. Og få opp noen skikkelig maskineri rundt det. Ok, så nå har jeg en chunk loader. Jeg har aldri brukt denne chunk loaderen her før. Den er fra Mine Factory Reloaded. Så jeg skal sette den ned. Aha, RF, ja. Den krever RF, og så har vi radius. Så han bruker mer strøm, jo mer radius. Men hvorfor er det en tank her da? Kanskje jeg kan hive noe inn igjen for å redusere hvor mye RF han bruker? Eller noe sånt, at jeg kan kjøle han ned eller noe sånt. Men sånn som jeg forstår det, så trenger han kun strøm da. Så hvis jeg bare setter den... Vi setter den her, siden det er reaktoren som er viktigast å holde i gang her. Så jeg setter den der. Da får den strøm. Og så gjør jeg sånn. Hvorfor drar han mer og mer strøm? Jeg håper det stopper opp. Eller vil han dra mer og mer? Hvorfor jobber han ikke da? Ok, jeg aner ikke hvordan denne her fungerer, folkens. jeg aner ikke hvordan denne her fungerer. Men altså, en chunk loader er basically det at nå fungerer den som en spiller og holder... Jeg tror det er 2 chunks loader. Det er ikke mye, altså. Hvis det er sånn at den chunk loaderen her bare holder 2 chunks loader, så kommer jeg til å installere en mod til som heter Chicken Chunks. Og på grunn av... Altså, grunnen for jeg vil ha Chicken Chunks, er det at i Chicken Chunks er det en chunk loader som er veldig, veldig bra. Jeg tror det er... Jeg lurer på om det er 16 chunks den kan holde loader. Så, og den går på Ender Pearls, tror jeg. Så jeg er litt usikker nå, men det jeg vil nå, jeg skal teste i... jeg tror jeg må gå og sove først. Ja, vi skal tilbake til Nether og så bekrefte at maskineriet står og går der ennå. Jeg kan ta og sjekke her nede. Det er fortsatt lava, så jeg tror pumper og sånn går der nede ennå. Men jeg skal også ned og bekrefte at pumper ikke stopper når jeg går ifra Overworld. For hvis den pumper ikke stopper, så betyr det at chunk loaderen fungerer. Men først, søvn. Og et annet mål med at jeg vil ha en chunk loader på gården her, er jo det at, som vi så i forrige episode, det går veldig, veldig mye med Nissio Essence. Og saken er det at hvis ikke vi har chunk loaders, så må vi være pålogget, og vi må være i nærheten av gårdene våre, for at ting skal gro, ikke sant? Så når jeg har chunk loader nå, så betyr det at når jeg er offline, og sove, eller hos tannlege og sånne ting, som jeg har vært flere ganger de siste, så vil gården fortsette å gro. Ikke sant? Det er jo litt av poenget med en chunk loader. Jeg tar en liten snarvei rett over fjellene her nå, for å komme meg til portalen til Birgitte. Jeg mener på at jeg skal kunne klatre opp her en plass. Jeg har gått denne veien tidligere. Det var vel her, ja. Og så opp her. Og så var det opp her. Og så kommer vi til portalen som er der. Ok, jeg skal sette opp min egen portal etter hvert, men jeg skal faktisk lage en portalhub, sånn at man bare kan gå rett inn i Nether for å sove. For eksempel, Birgitte, hun har lagt en vei, på en måte, nede i Nether, og hvis du følger den veien, så kommer du til en Nether-portal, og når du går ut til Nether-portalen, så kommer du ut i en ørken.
Så det er litt sånn kult. Ok. Hva skjer her? Det ser ut som pump... Åh, nei. Det ser ut som pumpa fungerer sånn som du skal nå, for nå ser jeg han driver og bytter ut lava med stein. Så det er good. Da går pumpa sånn som du skal, og det ser også ut som det er lava inni der. Og da kommer fortsatt inn strøm, så chunk... Chunkloaderen den fungerer, tydeligvis. Pang, sa det. Ødelegger ikke noe her nå? Nei, ok. Good. Så chunkloaderen fungerer. Vi får strøm ned til Nether. Nice. Da har vi fått bekreftet at den faktisk er ok å bruke. Men jeg likte ikke at det bare var to chunks da. Jeg tror det er to chunks. Jeg kan ta og lese litt på han etter hvert. Men ja, hvis du lurer på hvorfor han bytter ut med stein, så handler det bare om det at det skaper mindre lag. For saken er at hvis du setter en pumpa her for eksempel, og alt lavene i det svære bassenget her blir pumpet inn til slutt, så vil du ha masse tick-updates, altså eller block-updates, på grunn av det at lavene liksom siger inn mot seg selv og bla bla bla. Det blir liksom en... Ja, du skjønner hva jeg mener. Så når du bytter ut med stein, så slipper du den block-updaten hele tiden. Så det er det som er poenget med hvorfor det blir byttet ut. Så det er litt good. Ok, hva skal vi gjøre nå? For nå har jeg egentlig fått... Jeg tror faktisk jeg må se litt på denne listen min. For nå tror jeg jeg har fått det meste på plass, altså. Nå gjelder det egentlig bare å begynne å automatisere ting, for strøm har jeg, lava har jeg, vann har jeg, maten har jeg, men den skulle vært mye, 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 mye bedre. ME-systemet er på plass, chunkloaderen er på plass, Menicio er på... Så ting er faktisk på plass nå. Så jeg må bare se liksom gjennom den listen min om det er liksom noe som er veldig viktig. Jeg vet jo for eksempel det at hvis vi skal lage hamburgerer og sånne ting nå, som jeg vet er en god matkilde, så er det to måter å gjøre det på. Det er enten å lage tofu eller bruke kjøtt. Det var den igjen. Skal vi se, hva har vi her? Hvis vi ser på side 1. Mat, ikke ferdig. Love, ikke ferdig. Stall, hest, griser, høns, sauer, hage. Jeg har ikke gjort noe med hage. Jeg vet heller ikke om jeg kommer til å gjøre noe der, så jeg kan bare la den stå. Kyr, møbler har jeg heller ikke gjort. Men ikke farm, jeg vil si den er på plass nå. Vi ser for meg at det er den store der borte. Så, ok. Jeg vil skrive, hva punkt var vi kom til? 18, så punkt 19. Flere, oi, vent, jeg hadde vært punkt om noe sånt. Flere harddisker. Det må jeg ha. Og så automatisk salt, for jeg ville få inn salt. 21, automatisk ost, for jeg vil ha inn ost. Automatisk tofu, jeg er litt usikker på hvordan det skrives. Jeg tror det er sånn. Ok, så det har vi i hvert fall noe. Og det jeg også vil gjøre nå, jeg vil sjekke litt opp når det gjelder mat og sånn. Hva som må til og sånn her. Jeg vet ikke om jeg rever de maskinerne her nede nå, har jeg det? Ja, jeg hadde jo masse maskiner her tidligere. Men saken uansett er at hvis vi ser på for eksempel bacon cheeseburger, eller vi tar cheeseburger, det holder massevis. Hvis vi ser på den, så er det sånn at den krever cheese. Og for å lage cheese, så trenger du salt og melk. Eller sojamelk. Og sojamelk og sånn, det får vi ut ifra sojabønner. Som jeg har der. Og jeg har en god del sojabønner. Jeg dyrker det ikke akkurat nå, men jeg mener på at jeg har en god del ute i et kista her. Så det skal gå fort å få opp en sojabønngård-ting. Her vet du, har vi masse sojabønner. Så det er faktisk ikke noe problem. Jeg har også masse sojabønner-seeds. Så flott. For da får vi presst ut både tofu ifra det, og sojamelk. Så da har vi jo første delen av ostproduksjonen ganske klar, faktisk. Og så er det selve hamburgeren, den da krever enten beef eller tofu. Jeg tror vi bare begynner med tofu til vi har fått tak i kyr og sånne ting. Og så må vi lage et automatisk system rundt det med slakting av dyr og sånne. Og så, da trenger vi også toast, som da er brød, som bare blir, ok... Wow, det kan bli et litt stilig prosjekt. Det store spørsmålet er, hvor skal vi gjøre det hen? Hvor skal vi liksom drive og kverne opp forskjellige ting? Altså, hvor skal vi lage salt, og hvor skal vi lage ost og sånne ting? Skal jeg ha et eget bygg for det? I så fall, hvor hen? Altså, der kommer jo loven.
Og så har jeg lurt litt på å ha et gjestehus her. Hvor skal jeg ha det hen da? Jeg kan lage et bygg oppå der, kanskje. En vindmølle eller et eller annet sånt. Og inni der skal jeg ha maskiner, så har vi produksjon av ost og sånne ting. Eller så kan jeg begynne å gjøre det nede i kjelleren her. For det som er tingen da, det er at jeg trenger egentlig ikke tenke over kabler og sånne ting nå, på grunn av at vi bruker Tesseracts. Og Tesseracts er jo trådløst, ikke sant? Så jeg teleporterer jo items og sånn. Så det er egentlig et fett kor jeg lager det. Så skal jeg kanskje lage osteproduksjonen sånn nede i kjelleren her. Dere må nesten hjelpe meg. Dere må faktisk hjelpe meg nå, for jeg har ikke peiling på hvordan jeg vil gjøre det. Jeg ser hvertfall for meg at det må bli et eget rom. For det som er tingen nå, det er at når du skal lage tofu og sånn, så må du bruke en presser. Og det som er litt tingen med den presseren, det er at de tar ganske mye plass. Altså, det er bare en blokk, men når du skal begynne å automatisere dem, så er de litt sånn innviklet. Så du trenger en god del plass for å få dem til å fungere optimalt og sånn. Så jeg kan ikke ha det der inne, for eksempel. Jeg hadde det jo nede i kjelleren her unna, men det var alt for lite plass til det. Så, yes. Jeg skal sjekke hvor mye strøm denne bruker nå. 3251. Det har fortsatt ikke kommet noen inn i der, så jeg rekner med det går an å fylle denne opp med et eller annet. Det her, faktisk. Jeg vet hva jeg skal. Hvis jeg tar... Skal vi prøve redstone? Vi prøver redstone. Fyll opp en bøtte med redstone. Og så skal vi se hva som skjer når jeg hiver den inn i maskinen her. Vet ikke om det går en gang. Nei, det fungerte svært dårlig. Ok, jeg skal ta og lese litt på det, tror jeg. Lese litt på det på en wiki, så at jeg vet hvordan den chunkloaderen der fungerer. Hvis ikke, så hiver jeg inn, som sagt, en mod som heter så mye som Chicken Chunks. Ja, jeg må vel avslutte. Jeg må opp der og så fjerne det greiene der også. Så tusen takk for at du så på. Setter jeg utrolig stor pris på. Og trykk like hvis du vil ha mer ifra Dexicraft. Jeg tror nok dette blir den siste episoden i dag, folkens, at ikke jeg kjører meg helt farlig her nå og tom for energi. Jeg er nødt til å planlegge det hvordan jeg skal gjøre med maskiner og sånne ting. Og så vil jeg lese kommentarene på hva dere mener når det gjelder produksjon av ost og sånne ting. Så igjen, tusen takk for at du så på, og tusen hjertelig takk til du som nettopp abonnerte. Tusen hjertelig. Vi ses. Ta-ta.